Men mor og de, de var oppe hos oss, feiret bursdag. Min sønn hadde ønsket seg Super Mario Lego til bursdagen. Han hadde bursdag litt tidligere. Vi ventet til noe med at de skulle gi han bursdagspresang. Og dette bare irriterer meg så mye, for det de hadde valgt å gi han av Lego Mario, når de visste at han hadde Lego Mario, så hadde de kjøpt inn det som heter startpakke. Så de har da et utvalg av leker de kan kjøpe. De vet at han vil ha en leke i den. Det ikke sånn at vi bor i tilbaketiden. Altså, min mor og de bor ikke i 1814. Det ikke sånn at de må brevkorrespondere med oss for å kommunisere. De har telefon som så alle oss andre, og det er en veldig rask måte å kommunisere på. Du kan ringe fra sentrum til Fana, det er 10 kilometer, det går jækla kjapt. Det er nesten som å være rett ved siden av en person. Så du snakker med telefon, så er det som å være det. Det er nesten ingen delay. Det er nesten ingen delay. Det er så lite delay at du merker det ikke engang. Du merker ikke delay. Det er veldig raskt. Det er veldig raskt. Der vet jeg sikkert. Der har sikkert ringt. Det er sikkert på at de fleste der har ringt. Men mormor gjorde ikke det. Hun ringte ikke for å spørre. Du skal kjøpe startpakken. Og da er det sånn. Startpakken av ting han har. Tror du ikke det er det han første han fikk? Tror ikke du det er det vi tenkte når vi startet med dette? At vi startet med start? Hva er det du snakker om? Selvfølgelig skal ikke du gi han startpakken av noe han samler på og allerede fått noe av. Kjøp noe annet. Hva som helst. Ikke startpakken. Sluttpakken, ja. Men ikke startpakken. Er du helt nulldus i hodet ditt? Hva faen som foregår inn i hodet ditt? Det hadde jeg aldri sagt til henne på den måten, men det var det jeg hadde tenkt. Jeg hadde hisset meg opp såpass mye. Jeg hadde klart å sagt bare sånn, nei, bare finn noe annet. Ikke, jeg vil selvfølgelig ikke kjøpe startpakken, mamma. Det må kunne finne på å gjøre. Det er noe, omtrent noe sånt hadde jeg hadde sagt. Men nå, i mitt sinne nå, så tenker jeg, startpakken! Er du faen med helt, er du helt nepe? Av alle grønnsaker er du nepen. Har du valgt å være nepen? Kunne ikke du i hvert fall vært en rot? Kunne ikke vært en gullrot eller en persillerot i hvert fall? Må du være en nepe av alle grønnsaker, mamma? Kunne ikke du i hvert fall valgt tomaten, og så kunne vi sagt sånn, ja, det er jo egentlig en frukt. Men nei, nei. Hun gikk for nepen. Hun er en nepe. Og dette er ikke det som er irriterende engang. For hun hadde byttet lapp og alt, og jeg snakket med henne, og jeg sa bare sånn, ja, men vi kan bytte det, det går helt greit. Så bare, vi må bare ta det, for da var det allerede for sent. De hadde kjøpt den, jeg ville ikke at de skulle gå tilbake. Så kommer de opp, så pakker de den opp. Selvfølgelig er det startpakken de har kjøpt, jeg visste jo det. Og, eller, jeg luktet lunten på måten hun forklarte det på, og jeg bare tenkte sånn, selvfølgelig har hun kjøpt startpakken, og selvfølgelig har hun kjøpt feil. Og så tenkte vi, tar hun bare og bytter han. Men så kommer det frem hvor de har kjøpt Lego Super Mario. Og jeg vet ikke med dere, men hvis noen hadde sagt til dere, han ønsker seg en leke, noe Lego, han liker, de har sånn Mario, de har begynt med noe sånn Mario, så kjøpte noen sånn Super Mario Lego. Hva hadde du tenkt da? Hadde du tenkt, altså vi er jo voksne som har vokst opp med internett og liksom har litt peiling, så vi hadde jo sannsynligvis, hvis vi hadde hatt god nok tid, så hadde vi tenkt, da går jeg på nettet, finner jeg på nettet, det går lett, slipper jeg å gå ut i denne pandemien. Det går veldig enkelt, så bare leverer det på døra. Hvis jeg er tidlig nok ute, så fikser vi det. Men hadde du vært sent ute, hadde du ikke tenkt, gå i en lekebutikk, jeg går i en lekebutikk, for jeg skal kjøpe leker, og navnet på lekebutikk begynner med ordet på det jeg skal lete etter. Så det er veldig enkelt, det går jo der. Det er der de har mest av det, det er der det enkleste å gjøre det. Jeg går på en lekebutikk. Ikke med mor, hun tenkte, åh, Lego, det har de på Sparkjøp. Da går jeg på Sparkjøp. Hun har faen meg kjøpt Lego Super Mario på Sparkjøp. En butikk som ikke ligger i nærheten. Nærmest en Sparkjøp for meg er 3,8 kilometer. Det er klinkis over hele Bergen nå. Så jeg kan ikke sykle dit. Jeg har ikke lappen, og jeg tar ikke bybanen. Det går ikke bybanen. Jo, det gjør det faktisk. Jeg trekker det tilbake. Det går bybanen. Jeg kunne tatt bybanen. Det hadde vært ganske enkelt. Men det er veldig stress for meg å få en gave til min sønn. Og så må jeg gå ut og skifte den gaven. Da er det sånn, vet du hva? Halve stresset med en gave er å få tak i den. Pengene er under der igjen. Jeg har nok penger til å kjøpe gaver. Jeg har ikke tid, det er stress og alt. Det er pandemi, det er munnbind, det er mye drit, det er dog på brille, jeg ser ingenting. Jeg går ut for et stup, jeg dør. Jeg går ned i en elve, dør. Jeg dør hele tiden. I alle scenarioene der jeg skal kjøpe en gave, så dør jeg. Hva er det du tenker på? Skal jeg gå til fucking Sparkjøp som er 3,8 kilometer unna på Kokstad for å bytte en jævla Lego? Det er jo nepe! Hva er det du tenker på? Så nå må jeg faen meg bytte denne dumme leken på Sparkjøp, så tenker jeg. Hun bare sånn, ja, de har så mye leker på Sparkjøp. Er det du tenker når du ser Sparkjøp? Er det det du tenker? Sparkjøp, ikke de som selger Lego Mario det? Så går jeg inn på nettet da for å sjekke utvalget. Ingen utvalg! De har elendig utvalg på Super Mario. Og må jo selvfølgelig byttes i noe annet Super Mario. Og de har en annen, de har startpakke, så har de en annen pakke. Ingenting annet. Og så har de fire forskjellige versjoner av Super Mario. Det er et elendig utvalg.
Det kan være at jeg må bli tynget til å gå der, bytte den i det dritet der, og så må jeg gå på legebutikk bare for å kompensere på hva gjelder møl min sønn kommer til å få fra sin farmor, sin eneste farmor, og heldigvis for det. Hadde han flere? Han har ikke vært i liv i dag. Altså, det så nolløst det går an å bli. Ja, men hvis du vet at noen samler på noe, hvis du hører det, jeg samler på dette her, så bare kjøp noe i denne samlingen her. For det første, jeg hadde jo sendt en tekstmelding og sagt, du har han den pakken der, har han den med de tyggeblomstene, har han Luigi-pakken, har han det? Det hadde jeg gjort, hvis jeg skulle kjøpe det til noen. Jeg hadde forhørt meg, og gjort litt research. Jeg hadde funnet ut, ok, han samler på Star Wars-lego. Hva har han egentlig? Har han en TIE Fighter? Ok. Har han X-Wing? Nei. Ok, da kjøper jeg X-Wing. Lett. Skal finne det. Sånn hadde min prosess vært. For det hadde jeg tenkt, la meg gi noe som ikke er et jævla problem for foreldrene. La meg ikke gi noe som er sånn, hei, her har du noe der jeg kan gå og stresse en halv dag på lagunen for å bytte. Det er forresten kjøpt på blomsterbutikken. Ja, jeg kjøpte Star Wars Lego på blomsterbutikken. De har to av dem. Din sønn har begge. Lykke til. Fuck off! Det så jævla dust. Jeg tror jeg så glad for at jeg har Bodshow. Jeg føler absolutt at det burde gått til psykolog. Jeg selvfølgelig ikke så jævla hissig mot min sønn, men jeg litt for streng, jeg litt for nazi, og jeg har veldig kort lunte, og jeg innrømmer det gjerne, og jeg burde gå til psykolog. Men jeg føler å få denne befrielsen og katarsisen av å skrike til dere. Takk til alle som ser på. Jeg veldig glad for dere, for at jeg gidder å høre på, at jeg finner noe underholdning. Ja, det blir så sur på min mor. Men det er grenser for hvor mye man skal tåle som sønn. Og det der, det holder ikke. Du kan ikke begynne med startbakken. Og du samler på alfabetet. Har du bokstaven A? Ja, jeg har det. Det var faktisk det første jeg fikk. Jeg jobber meg opp til Å. Hva med å kjøpe en K? Eller få høre det om hva jeg har før du kjøper, da. Noll, du snepe. Jeg blir helt forbannet, sjokkert. Ikke kom og forsvar med mor. Hun faen et høyst oppegående menneske med juristutdannelse. Og ja, jeg sammen med jurist, og ja, jeg ble sammen med mor. Men det ikke det som poenget. Poenget at hun faen med den mest intelligente av oss. Vi tok en gang en ganske omfattende IQ-test i familien, men mor skåret høyest. Ja, vi ble sjokkert alle sammen. For hun en jævla nepe, som så korttenkt og dust at du aner det ikke, men hun faktisk jævla intelligent. Som gjør det enda verre. Så det som hvis Magnus Carlsen, som sånn supergeni, hvis han sånn, ja, hva den beste serien din? Mot i brystet. Så det sånn, Jesus Christ, har du brukt opp all hjernekapasiteten på sjakk? Har du ingenting igjen? Jeg trodde de hadde et utvalg på Sparkjøp, for det var det min mor insisterte på. De har ganske mye Lego, tre. Jeg tror de hadde fem ting fra Lego Super Mario, og tre av de var forskjellige figurer av Mario, så jeg skal klare å skvise ut noe av det, men jeg hadde håpet at de skulle hatt det bra utover, for det var det min mor solgte til meg, så jeg så i form at vi skulle ha en ganske god stund der med min sønn skulle gå blant hyllene på Sparkjøp og finne masse Super Mario Lego, det var ingenting, så nå må jeg gå og nå må jeg faen meg gå på fuckings Sparkjøp i morgen og alle jævla ting. Men skal du gi en på sang, så må du være ferdig innpakket. Du, derfor han innpakket i, så du bare åpner den opp, så bare blubb, så han der. Og ja, jeg har også gitt på sangen der det var sånn, du skal få en sykkel. Men da det jeg som har fikset den sykkelen, jeg har bare ikke fått fingrene ut og kjøpt den sykkelen. Du kan ikke gi en oppgave i på sang. Hei, her kan du fikse dette, jeg skal betale senere, bare legge ut du. Det er ikke en presang, det er et problem, du gir andre et problem. Det er en halvveis problem. 20% av en presang er det, 80% drit. Men selvfølgelig min mors tilfelle, 100% drit, for de har ikke utvalg, de blir byttet i møl. Vet du hva som ender opp med? At jeg føler at jeg må gå på en lekebutikk og kjøpe en skikkelig Super Mario Lego til min bortkjente sønn som allerede har alt for mye. Det er ripe i min mors lakk, og den lakken så ripet fra før at han burde vært omlakkert for lenge siden. Omlakker hele mennesket, sier jeg. Og med denne utblåsningen så oppfordrer jeg alle til å ta kontakt med deres lokale kino og be dem om å vise tro, hat og ærlighet, som sannsynligvis ikke kommer til å bli vist på grunn av restriksjoner, på grunn av mutantvirus, men gi det en sjanse. 5. og 6. februar er premieren i Bergen 6. februar, den allerede utsolgt. La oss krysse fingrene og håpe at det jævla mutantvirus holder seg litt i sjakk.
Og i tegneserier sånn, er mutant utelukkende positivt. Oi, du mutant? Ha, kan du fly? Nei, jeg dør av covid-19. Så dør du. Ja, ingen lukter sånn. Hva det for en superkraft? Du dør jo ikke som en, som en Spider-Man. Du dør som et usselt menneske uten lukte og munnsmak. Du har ingen munnsmak eller nesesmak. Sitte her og drikke iskaffe i en iskald bod, det er jo så dumt at det oser jo av alt. Men ta kontakt med kinoen, kjøp der billetter, det skal legges ut ekstraforestillinger i Bergen hvis dere bor på Sotra, kjøp billetter der, Husnes, Kvinnherad, Lyngdal, er noe av dette som ringer bjelle, bor du i nærheten av dette her, ta og kjøp billetter, hvis ingenting av dette ringer bjelle, ta kontakt med din kino da, og be de sende dette jævla showet. Det er jo forbannet gøy, det er kjempegøy, jeg er veldig stolt av det. Sett det mange ganger. Jeg er lei av det, for å være helt ærlig. Det er så gøy, er det ikke? Jeg har sett det mange ganger. Nok ganger. Jeg har sett det nok ganger. Herregud, jeg har fremført det mange ganger. Jeg holder på å si at jeg er møkkelig. Det er faktisk ganske gøy å fremføre, for folk lærer det. Det er et veldig gøy show, så takk og takk på kinoen. Det ser kult ut. Det kommer til å bli en opplevelse. Så gjør noe. Det hadde vært veldig kos. Lillehammer kommer til. Tromsøen. Bodø har satt opp. Det er masse. Over hele Norge, det får meg over hele Norge nå. Jeg skal vise, det dumme fjeset, jeg skal over hele Norge uten parykk. Det blir fantastisk. Så jeg setter veldig pris på alt dere gjør for meg egentlig. Og jeg setter veldig pris på at dere ser på, sprer og deler og alt det der. Jeg elsker dere. Så takk for at dere ikke er min mor. Og så skal vi ha det jækla gøy på torsdag. Jeg holder på med en quiz nå. Uff, den er gøy altså. Det er kanskje den gøyeste til nå. Og ingen problemer. Det skal ikke være ett tekniske problem. Ingen tekniske problem. Ok, da snakkes vi. Ha det bra!